Det er ja, det er mer av frokost jeg kan gå til. Tenk at du går i lag med meg. Og om det ble skalt, det er varm og heit. For du er den fineste jeg vet. I glasken er ski fra en gatelig. Det er ikke alt like trygg. Helt i beit. Hvorfor den fineste jeg veit. Men når din avvegning at både to i merken av deg, da jeg kvitterer litt å svare på hvorfor du er den fineste jeg veit.